Ska lägga mig upp. Den bunkern där. Och sen blir det 189 meter dit. Ja. Ska vi se. Kika. Blir vi på det? Ska vi se. Riktig. Da slår jeg bort ditt, ja. Ligger det mellom bunkerne der. Hybriden inn ditt, ja. Og så approach wedgen der på 90 inn der, ja. Ja. Ja, men da skal vel det være greit, skal det ikke det? Ja. Eller nei, vent litt da. Klinen jo til oppi der ennå. 2,35. Hva blir det da? Ja, 2,36 der da. Ja. En rolig hybrid, ja. Mm. Sånn sandwich der. Ja, ja, det blir bra. Ja.